Hei venner, velkommen til kanalen min. Jeg er her med en flott video. Den kjente skuespillerinnen Tøgba Bujukustun kunngjorde sitt forhold til Engin Akyurek etter en lang stillhet. Tuba Bujukustun kom med en overraskende tilståelse i intervjuet i TV-programmet, og sa på mystisk vis, vi giftet oss endelig med mannen jeg elsker. Denne stillheten til hans store overordnede, som har vært borte fra agendaen hans i lang tid, vakte nysgjerrighet. Denne uttalelsen han kom med på TV-programmet overrasket og gledet imidlertid fansen hans. Tuba Bujukustuns kunngjøringen om at hun endelig skulle gifte seg med Engin Akyurek, som hun hadde vært forelsket i lenge og som hun holdt privatlivet hemmelig, fikk stor betydning i magasinverdenen. Parets forhold har vært gjenstand for sladder og spekulasjoner i lang tid. Paret foretrakk imidlertid å leve privatlivet vekk fra medienes øyne. Denne oppriktige uttalelsen til Tuba Bujukustun vakte oppmerksomheten til fansen hennes og media, som begynte å følge hendelsen med nysgjerrighet. Selv om parets beslutning om å gifte seg gjorde fansen glade, var det også et spørsmål om nysgjerrighet. Enten de giftet seg i en spesiell seremoni eller bare hadde et bryllup, vekker alle detaljene nysgjerrighet, men paret foretrekker å dele sine spesielle minner kun med seg selv og forblir tause om temaet. Tuba Bujukustuns uttalelse er mer enn bare å erklære sin kjærlighet. Det vakte også oppmerksomhet i media. Privatlivet til skuespilleren, som har vært i bakgrunnen lenge, kom nok en gang i forgrunnen med denne uttalelsen. Mens magasinverdenen snakket om parets lykke og ekteskap, var de også nysgjerrige på detaljene. Kunngjøringen av Tuba Bujukustuns forhold og ekteskap med Engin Akyurek ble ansett som begynnelsen på en ny æra i magasinverdenen. Denne uttalelsen begeistret ikke bare partene, men så også ut til å endre Tyrkias generelle agenda. Takk alle sammen for at dere så på videoen min. Jeg har det bra. Vi ses i videoene. Bye bye.